Kybernetikk det inngår i veldig mye innenfor medisinforskning. Det kan være industri, selvstyrte roboter, altså det er nesten hva som helst. Det som er med kybernetikk, at det er det man gjerne anvender fordi at det forbedrer systemet. Det kan være at enten det øker effektiviteten, det reduserer energibruk, det gjør det mer presist og koster mindre. Og rett og slett gir det noen ganger muligheter man rett og slett ikke har uten. Jeg synes det er veldig gøy å utvikle nye ting, på en måte få anvendt programmering til faktisk fysiske systemer. Da. Disse metoderne og disse problemene man jobber er jo faktisk ekte problemer. Så man sitter jo potensielt og lager en løsning som noen kan bruke. Når man velger kybernetikk som studieretning, så har man rom for å velge nesten hva man vil arbeide med. Det kommer egentlig bare an på hva du selv er interessert i. Jeg valgte å gå navigasjon og fartøystyring. Det kan brukes til mye forskjellig, for eksempel med å guide mennesker som styrer fartøy. Og så kan det også brukes til å lage selvkjørende, eller det man kaller autonome fartøy. Jeg er veldig glad for at jeg valgte kybernetikk. Du får så utrolig mye forskjellig kunnskap. Og det er fortsatt veldig store muligheter for å anvende disse metodene i innen forskjellige områder som ikke er blitt gjort. Jeg håper og tror selvfølgelig at det kommer til å skje i mye større grad i fremtiden når teknologien i tillegg blir bedre og bedre.